Fossile energikilder er en fellesbetegnelse for olje, kull og naturgass. Når planter og dyr dør, vil de organiske restene kunne bli utsatt for høyt trykk og høy temperatur over lang tid. Etter noen hundre millioner år kan disse restene bli til fossilt brennstoff. Energien som vi utvinner fra disse fossile brennstoffene stammer fra fotosyntesen. Dette skyldes at fotosyntesen lagrer energi fra sola i glukosemolekyler, som med tiden blir omdannet til andre molekyler. Disse molekylene utgjør de fossile brennstoffene og er energirike hydrokarboner, for eksempel propan. Energien i disse hydrokarbonene frigis i forbrenningen med oksygen. Vi skal se på et eksempel. Her bruker vi metangass, som er hovedbestanddelen i naturgass. Metan forbrennes etter følgende reaksjon. Denne reaksjonen frigjør energi. Tilsvarende ligninger finnes for andre hydrokarboner, og alle reagerer med oksygen og slipper ut vann og CO2. Siden naturen bruker flere hundre millioner år på å lage fossilt brennstoff av organisk materiale, vil man omtrent ikke få laget noe nytt. Derfor vil man etter hvert bruke opp alt fossilt brennstoff som er tilgjengelig. At energiformen er mulig å bruke opp gjør at man kaller den for ikke fornybar. Et annet problem med fossilt brennstoff som har vist seg å være alvorlig er CO2-utslippene. CO2 er en gass som finnes naturlig i atmosfæren og utgjør omtrent 0,035% av den. CO2 og en del andre drivhusgasser sørger for å holde tilbake en del av varmestrålingen som reflekteres fra jorda. Dette sørger for å holde en jevn temperatur, noe livsformene på jorda er avhengig av. Problemet oppstår ved forbrenning av fossile energikilder, som øker konsentrasjonen av CO2 i atmosfæren. Mer av varmestrålingen fra jorda vil da bli holdt tilbake, og dette fører til at temperaturen øker. Dette fenomenet kalles global oppvarming. En annen ikke-fornybar energikilde er kjerneenergi, hvor man benytter seg av uran. Energien dannes når en tung kjerne deler seg i to mindre atomkjerner, med til sammen mindre masse. Vi skal se på hva som skjer i en typisk fisjonsprosess i atomreaktorer. Du kan velge å hoppe over dette stoffet ved å trykke på knappen nede til venstre. Et nøytron skytes inn i en urankjerne med 235 nukleoner. Vi skriver det på en litt annen måte. Nøytronet skytes inn. Da får man en ustabil uran-236-kjerne som fisjonerer, eller deler seg, i to nye kjerner. I dette tilfellet barium-144 og krypton-90, i tillegg til to nøytroner og energi. Sluttproduktene har lavere masse enn startproduktene. Det er denne massen som er frigjort som energi. Uran-236 vil kunne spaltes på flere måter, og dette er bare en av dem, men prinsippet er det samme. Man spalter en stor kjerne i to mindre med mindre totalmasse. Uran-235, som er drivstoffet i denne reaksjonen, er det begrensede mengder av på jorda. Kjernekraftverkene bruker derfor etter hvert opp tilgjengelig uran-235. Og derfor er kjernekraft en ikke-fornybar energikilde. Et annet problem med kjernekraft er at det skjer mange prosesser i en reaktor, og man får ut radioaktivt avfall. Store mengder radioaktivitet er farlig, og avfallet må derfor skjermes på en spesiell måte. Halveringstider på tusener av år gjør at dette er en fare for fremtidige generasjoner. Dette avfallet vil også være ekstremt farlig ved ulykker eller angrep på atomkraftverk. Tjernobyl og Three Mile Island er eksempler på dette.